Hei, jeg heter Chris Topstad, og jeg jobber som kjendisbartender. Jeg vet ikke om du kan godt enn du husker meg som Margarita Chris fra Radio 1s frokostshow. Eller så så du meg kanskje på God Morgen Norge på TV2 i fjor sommer. Nei, det går ikke så jævlig bra da, for å si det sånn. Jeg har fortsatt ikke funnet meg en jobb, og sommeren nærmer seg med stormskritt, for å si det jævlig mildt, høysesong. Så nå står jeg i oppvasken i Norske Reumatikerforbund, og det er så jævlig langt fra å riste martinini på riksdekkende TV at du vet ikke, ass. Faen, ass. Jeg tror den eneste grunnen til at jeg ikke knertet meg selv noen ganger, må være Roger Donaldsons mesterverk fra 1988, ass. Starring Brian Brown, Elizabeth Chew og fuckings Tom Cruise som drinkmikser-talentet Brian Flanagan. Ja, jeg snakker selvfølgelig om cocktail. Fy faen, ass. For en manus. Jeg tror kanskje det har ordnet seg, da. Jeg chatta med en brandstifter og telefonterrorist på chattekanalen IRC i går kveld. Og han solgte meg numret til Skal vi danse-programleder Guri Solberg for en gammel sjømannsbrud og en flaske Kalua. Tror du ikke det blir bra? Bare jeg mikser en vodka tonic til han sprø Tommy Steine og bare... Fy faen, ass. Jeg kommer til å bli folkekjær, vet du. En slags brennevinnets Jamie Oliver. Se på Flanagan, da. Han har kroppen full av livsgnist, vet du. Det denne jævla staminaen som gjør at Doug Coughlin har trua på han. Doug vil jo bare råtne bort på jævla Fridays, men Flanagan presser på selv om utelivsbransjen er såpass korrupt som den er. Han er visionær, han, vet du. Han vil bare mikse drinker og leve livet. Fy faen, ass, Flanagan. Du får se puppene til Jordan Mooney i vannspeilet under fossefallet er fortjent som faen, ass. Flanagan, ass. Hallo, det er Guri. Hallo, Guri. Er det Guri Solberg? Ja, det stemmer. Går det bra? Ja, hvem er det jeg snakker med? Du snakker med Chris Topstad, kjendisdrinkmikser. Jeg vet ikke om du husker meg kanskje, for jeg var drinkmikser i Radio 1s frokostshow. Kalte meg for Margarita Chris, husker du det? Jeg har ikke hørt så mye på Radio 1, egentlig. Ja, men det spiller egentlig ikke noen rolle, for jeg gjør det samme uansett om jeg er på... Ja, det spiller ingen rolle, liksom. Jeg er sånn drinkmikser, vet du. Uh-huh. Mikser drinker, lager martini, cosmopolitan, white Russian, black Russian. Ok. Og så du er på Skal vi danse med Tommy Steine, da? Ja, det stemmer. Ja. Ja. Jeg har en proposition for deg. Ok. Jeg mikser flotte drinker i Skal vi danse sammen med deg og Tommy. Du vil mikse drinker på TV?